skogen vår, lengre bort enn øyen år, kan man høre smurfers glade sang. Vi smurfer ikke ring og synger om glade ting, vi smurfer hele dagen lang. Men farer lurer overalt, Gargamel prøver alltid å fange dem. Åh, oh, jeg hater smurfer! Og han jager... Jeg skal fange dere, jeg skal fange dere alle sammen! Om det er det siste jeg gjør! Au! Han har aldri funnet byen i smurferi, selv om han prøver gang på gang. Så vi kan smurfe rundt i skogen som er så stor, smurfe hele dagen. Hvis du ser på sola, så skinner den. Av og til forbløffer jeg meg selv. Men hva er det som skjer her? Veldig morsomt, Skøyesmurf. Veldig morsomt. Bare vent til jeg forteller Gammelsmurf om dette. Gammelsmurf, er du våken? Jeg er i hvert fall det nå. Er det noe i veien, kjære smurfer? Skøyesmurfen kaster søle på meg. Og så forvandlet han nattmaten min til klappmat. Skøyesmurfens streker har gått litt for langt. Store smurf, der er best jeg snakker med Skøyesmurf med en gang. Jeg lurer på hva dagen vil bringe. Du har ødelagt kaka mi. Og du ødelagt tankerekken min. Skøyesmurf, du har ødelagt alt. Kjolen min, håret! Så rolig, smurfine. Skøyesmurf, er du ansvarlig for sølestrekene? Nei, gammel smurf! Megida hadde vært meg! Det var han! Han gjorde det! Det var han, gammel smurf! Bare se på det fule gliset hans! Heisan, alle sammen. Hva skjer her, da? Men hvor kom den fra? Store smurf! Hva er det, gammel smurf? Det ser ut som en måne. Og jeg tror den har problemer. Skingende samer! Og det gjør vi! Så motbydelig! Jeg har aldri sett noe lignende, gammel smurf! Ærlig talt, klypsmurf, det samme her, altså. Kanskje den er fra en annen verden? Et sted bak månen og stjerne? Nå, vær litt realistisk, drømmesmurf. Hvordan kan noen reise til jorda fra bak stjernene? Nei, det er umulig. Det er usannsynlig. Det lander jo på huset mitt! Utrolig. Ganske utrolig. Jeg tror det ikke jeg heller. Kanskje de ble brakt hit av en intelligente vese fra en annen verden? Hvis drømmesmurfen har rett, smurfevenner, bør vi gjøre godt inntrykk på våre uventede gjester og gi dem en smurfelig velkomst. Med den største glede, gammel smurf. De er intelligente vesener. Man kan ikke se noen intelligente esler. Det er ikke noen andre enn meg. Store smurf, glubbsmurf, gruvesmurf, snekkesmurf, sursmurf. Vi må inn i krateret etter klønesmurf. Er det sånn intelligente esler ser ut? Vi er gjørme. Hvem du er, blåbrisk? Fantastisk, helt fantastisk. Nei, gamle smurf, hele sunnemitten er lagd av gjørme. Jeg hater gjørme. Bengalske bønder, hva er nå dette her? Det er nok maskinen som får månen til å fly. Men jeg tror den trenger en reparasjon. Sikkert og visst. En ting om gangen. Der står den stige. Kom her, og vær stille.
Se denne jordbrisken! Morsom blå puppe! Du kiler, det er hun med meg! Smurf, jeg har fått venner, nemlig. Velkommen til oss. Vi navn gjør meg, Gammelsom Smurfo. Jeg er gammel smurf, gode mann. Gammelsom Smurf, Gammelsom og Smurf, ja. Jeg gjør meg pappa. Ja, vel, dette er en historisk hendelse. Dere har sikkert mye å lære oss. Ja, de har du rett i. For eksempel hvem som knuste huset mitt. Med alt til sin tid, Glubbsmurf. Hjørmeskip ble buff-buff, ølelagt. Ja. Jeg kan hjelpe dere med den største glede. Det er Smurf, ja, det er Snekker Smurf. Kom, hjørmer, la meg vise dere landsbyen vår. Fort, kanskje dere lærer noe av oss. Jeg er bekymret, jeg også. Hvis de ikke kommer snart, må vi gå inn og finne dem. Oi. Hva kan min smurf, har du det bra? Ingen grunn til bekymring, smurfer. Alle har det bra. Og så fant jeg nye venner. Venner? Åh, så smurflig. Dette er hjørmene. Men de er totalt tilsmusset. Åh, jeg holder meg inndørs til de har reist. Jeg synes de er morsomme. Små smurfer har alt. Ja, og vi liker alt mulig. Skipet må repareres, så derfor blir de her en stund, og vi må ta vare på dem. Ja, gammel smurf. Dette er mitt siste mesterverk. Kullesak, du har gjort mitt mesterverk til monsterverk. Er ikke dette de smurfeste blomstene du har sett? Ja, nodelig er det. Nodelig. Åh, du smurfet. Upsido. Unnskyld, smurfin. Det er greit. Jeg går og skifter. Hva er det dere gjør med huset mitt? Nå, det er ikke så gøy, for vi leker voksne. Vi står i armen, sier du? La, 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 la. Lurer på om paien er ferdig. Det er sørliten. Yes, meg gjort. Bedre mye smaker da, hva? Naturprodukter skal visst være veldig sunt. Jeg er glad dere liker byen vår. Hjørme liker smurfeby, gjør vi, jaha. Ja, vi også! Godt sagt. Og i morgen får dere hjelp til å reparere månen, så dere kan fortsette reisen. God natt, hjørmer. God natt, gammel smurfe. Dem smurfe har alt. Hjørmer har ingenting. Kanskje hjørmer kan ha alt mulig? Ja, visst, herr konge. Ja, visst. En kammerkonsert ville være helsmurfte. Oui, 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 smurfini. Kunstnerne tilhører romantikken. Hjørmer har alle ting. Hjørmer har alle ting. Hjørmer har alle ting. Som smurf. Nå, hva slags smurf er dette da? Hjørmer har alle ting her nå, ja. Jeg ser jo det da. Hjørmer liker seg. Hjørmer blir her for alltid. Nei, hør nå her. Dere må gjerne bli her til månen er reparert. Hjørmer kan dra hjem. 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 Jeg må elske på alle. Hjørmer kan dra hjem. Hjørmer, dra hjem! Vi er jo hjemme! Hjørmer, dra hjem! Hjørmer, dra hjem! Lille venn! Hmm,
Babysmurfen har lært oss en viktig lekse, kjære smurfer. Å dele er det smurfeligste vi kan gjøre. Dele? De har jo allerede tatt alt. Det er derfor vi må dele måten vi gjør ting på, smurfer. Bare slik kan gjørmene skape sitt eget smurfeliv. Du fyller skorpe med smurfebær og baker til det bobler. Smurfebær? Nam-nam-nam! Bedre enn føle! Nam! Stol på meg, meddemonstranter. De har ingen hensikt å dele med. Æsj, gjørmene! Men glubbsmurf, det er jo venner. Venner? Det er åpenbart for meg at gjørmene har fått deg til å tro at de er harmløse vesene, da. Wow, glubbsmurf! Jeg kan nesten ikke forstå dem, men de er venner, altså. Gjørmene kan vel ikke bli mer gjørmete, men kanskje de kan bli mer smurfete? Vi kan jo prøve, da. Det kan bli gøy. Håper du ikke tenker å svikte meg i protestens time? Jeg hater protest! Hors, se nissen, ikke omsorg! Det er noe veldig interessant med denne søle! Nå, vi gjørmer må på smurfevis! Og vi smurfer på gjørmevis! Gjørmevis? Jo, gjørm er topp mat til folkene våre! Ja, den er topp som murstein også. Ja, små smurfer, det finnes gode ting i alle kulturer. Å, på tide gjør med wash og bebær. Takk for alt mulig, smurfer. Farvel, smurfer! Farvel, farvel! Vi smurfer er mye til felles med gjørmene. Og spesielt du, baby smurf. Åh, til gode smurf. Jeg slapp i hvert fall å bli tilsølet. En ekte kunstner lærer seg å fange smaken av moder naturs spill. Jeg skjønner hva du mener. Nam-nam-nam-nam. Smak er veldig viktig. Kunst og... Det var den smaken jeg hadde i tanken i. Nei, men jeg tenkte på smaken av smurfer. Gargamel-kløyp-gumpen! Den er gumpens sønn! Ikke bli sint, herre Gump! Jeg får deg løs på 0,0! Gumpen sint! Gumpen knuser Gargamel! Mamma! Tro meg, Asle! Nå skal jeg stoppe det trollet! Det er siste gang gumpen hindrer meg i mine planer. Ja. Jeg vet at den er her et sted. Ah, her er den, Asleil. Dette skulle ta knekken på både smurfer og trollet. Med dette stoffet skal jeg bli kvitt gumpen og alle småkjeftene. Og... Disse lakene utgjør den perfekte utrustning for den nye, forbedrede gumpen. Den søte lyd av søvn, Asle. Det store beistet skal få en ublid vekking. Først må han kles for anledningen. Passer perfekt. Nå er det tid for trolldom. Trollmann sokker, skitten grå. Gjør da trollet smurfe. Blå. Det gikk, Asleil. Det gikk. Ingen kan nekke lenger. Jeg er et geni. Stå opp, gumpsmurf. Hvem skrek i gumpens øre? Ikke meg, gumpsmurf. Din gamle venn og nabo, Gargamel. Nabo? Venn? Du
ba meg vekke deg ved soloppgang. Du kan ikke komme for sent igjen, for da blir Gammelsmurf sint. Gammelsmurf? Ja, du vet hvor slem han kan bli når han er sint. Hvorfor Gammelsmurf sint på Gompen? Fordi du er en veldig slem smurf. Gompen er en smurf. Gompsmurf må skynde seg. Gammelsmurf sint. La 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 la. Smurf, hvis vi rister tre, så får vi masse nøtter også. Klønesmurf, klønesmurf, klønesmurf. Det er umulig for alle smurfer, inkludert heftig smurf, å riste eika. Gompsmurf, hjelp! Gompsmurf, stor hjelp her! Det er Gompen! Han er blå! Løp, klønesmurf, løp! Det glemte jeg! Hvorfor smurfene løper fra Gompsmurf? Løpe? Vi har løpt hele dagen, vi. Hvorfor løpe fra en annen smurf, da? Ikke smurfelig. Selvsagt er det usmurft. Vi bare plukket opp nøttene du hjalp oss med å få ned til landsbyen, vi. Gompsmurf, gå også. Hæ? Gompen, Gompen, Gompen. Du vet godt at Gammelsmurf vil ha flere nøtter. Gammelsmurf er allerede sint på Gompsmurfen. Er det? Det skal være så visst. Så sett oss ned så vi kan dra. Fortsett med nøttene, du, Gompen. Gompsmurf gjør. Gompsmurf, god smurf. Det skal være visst, Gompsmurf. God og dum. Han ligner veldig på en smurf. Forhåpentligvis har Gammelsmurf løsningen. Fortsett å gå. Hvordan i smurfen samlet dere dem så fort, da? Du vet ikke hvem som hjalp oss, Gammelsmurf. Gompen! Stemmer, Gammelsmurf, men hvordan? Han er blå! Han har følt etter. Gompsmurfen er nøtter til Gammelsmurf. Gompsmurf! Men han tror han er en smurf, Gammelsmurf. Jeg tror det er lett å lure ham, Gammelsmurf. Ja, jeg skjønner det. Veldig smurfelig, Gompsmurf. Tusen takk, Gammelsmurf. Du kan hvile en stund nå. Ja, Gammelsmurf. Gompsmurf, veldig trøtt. Gompsmurf, hvor fikk du klærne fra? Fra venn og nabo, Gargamel. Jeg tenkte med det, ja. Gammelsmurf, hva skal vi finne på? Først må jeg finne ut hva Gargamel har gjort med Gompen. Frem til det må han behandles som om han er en virkelig smurf. Gompen ligner smurf. Må lære å gå som smurf. Det er nyre store helle. Gompsmurf treffer ikke meg. Joho, gruvesmurf. Gompsmurf skal hjelpe gruvesmurf. Tunnel. Nei, nei, Gompen, det er ikke plass til deg her. Hvis gruvesmurf får plass, får Gompsmurf plass. Ser du? Gompen elsker smurfevær. Nå er Gompen veldig tørst. Jepp, det er best Gammelsmurf gjør noe fort. Smurfebæren er snart spist opp. Gompsmurf, den store påsen er snart tømt brønnen vår. Nå, din egosmurf. Det er den, ja, smurfine. Bis litt funkeskikt, Anna. Du er den minst smurfende smurfen jeg noen gang har møtt. Er ikke smurfine glad? Det kan du skrive opp. Gompsmurf gjør en smurfine glad. Kanskje han gjør oss glad og aldri kommer tilbake.
Ingen grunn til bekymring, gammel smurf, siden jeg, glupsmurf, er klar til å bistå deg på alle vis. Jeg, Takk, glupsmurf. Du hjelper best ved å tie stille, du. Unnskyld, gammel smurf. Smurfine! Smurfine! Salige smurf! Åh, for et smurferi! Gompsmurf gir smurfine pene blomster. Ser du? Gompsmurf gjør smurfine løkkelig. Hvis vi ikke får ham ut av byen, er det snart ikke mer by. Hallo alle sammen, hvem vil spille smurfeball? Gompsmurf elsker smurfeball. Hva er en smurfeball? En omgang smurfeball kan være det som holder gompsmurfen unna trøbbel. Da håper jeg han er på mitt lag. Gompsmurf spiller smurfeball. Spill ball! Gompsmurf sparker! Oi! Smurfeball, gøy! Se, så full er liv. Den er så realistisk. Den er alt for realistisk. Gompen har vært utsatt for en veldig kraftig trolldom, smurfer. Ifølge mine undersøkelser vil ikke gompens smurferhet forsvinne før neste fullmåne. Det blir ikke før i morgen kveld. Nei, men gompen her mister jeg evne til konsentrasjonen. Og jeg er for nervøs til å tre en nål. Gompen må gå! Hvis ikke, så ødelegger han byen. Vi må bare få ham ut av byen innen i morgen kveld. Ja, det går. Så, små smurfer, ta det litt med ro. Gompen, hva er det du vil? Gompen er trøtt. Gompsmurf vil ha smurfehus og sove i. Du får ikke plass i et smurfehus. Du er for stor. Gompen vil ha smurfehus. Gompsmurf! Å, gammel smurf! Vi kan jo aldri bygge et hus som er stort nok for gompen. Kall sammen alle smurfene. Jeg har en plan. Gompen knus smurf. Vær så snill, ikke smurf oss ut. Vi er bare usle lys. Vi kan ikke noe for at vi er ekle. Hvem er det? Du, slutt å bråke, din skabbete hårball. Asrael. Jeg ba deg ti stille. Nå kan jeg kanskje få litt søvn. Her er huset ditt, gompen. Gompen elsker smurfehus. Her har du en innvielsespresang! Nei, så smurfer, ja! Dere har gjort en fantastisk jobb med å gi gompen et hjem, smurfer. Men jeg vet om en som ikke blir glad. Gompen, hva gjør du her inne? Hva gjør Gargamel i gompens seng? Hva? Du tar feil. Det er min seng og mitt hus. Det er gompens smurfehus. Men det er jo alltid tilhørt familien. Det er hjem, kjære. Dette er de ekle smurfenes skyld, Asrael. Fortere, smurfer. Vi vil ikke ha gompen etter oss igjen. Må kjemp! Gompen elsker å være smurf. Jeg er i humør for seriøs intellektuell stimulering. Og den eneste som gir meg det er den seriøst intellektuelle gammelsmurf. Gammelsmurf! Ja, glupsmurf? Har du noe intellektuelt stimulerende oppgaver jeg kan smurfe i dag? Noe sensasjonelt som vil forandre alles liv? Noe som dramatisk vil forandre smurfenes fremtid? Ja, visst, glupsmurf. Når du spør, så har jeg det. Rydd laboratoriet mitt. Det var ikke akkurat det jeg tenkte meg.
Snakk om bortkastet tid. Jeg burde påvirke verden og smurfe med intellektuelt likeverdig. Glupsmurf, jeg har klart å få ballen til å sprette på hodet. Fantastisk, klønesmurf. Virkelig fantastisk. Er du stolt av meg nå, glupsmurf? Klønesmurf, se hva du... Gorsglupsmurf, unnskyld. Unnskyld, holder ikke, klønesmurf. Gors, jeg kan hjelpe deg med å rydde. Jeg har fått nok hjelp av deg og nok av kløninga di. Fra nå av må du la meg få lov å være i fred. Glupsmurf, jeg trodde vi var venner, jo. Hvor fikk du den ideen fra? Nå stikk av kløna og gå og kløn et annet sted. Glupsmurf, så trist at unnskyld ikke er godt noen gang. Glupsmurf har avsluttet vennskap vårt. Ikke vær lei deg. Du har jo mange andre venner. Har jeg det? Klart det! Og vi ser langt bedre ut. I hvert fall noen av oss. Kom igjen, Glupsmurf. Bli med på leken. Ok. Ja, Glupsmurf! Takk og smurf at den plagsomme klønesmurfen er borte. Endelig får jeg lest sitater fra glupsmurf i fred og ro. Og noen ganger er jeg bare så smart, altså. Vent til jeg viser dette til klønesmurf. Opp, det hadde jeg glemt. Vi er ikke venner lenger. Nå vel, jeg får dele det med en annen smurf som vet å verdsette min intelligens. Musikksmurf, la meg underholde deg. Og jeg som trodde musikere var myke. Groddysmurf? Bonnysmurf? Kanskje klønesmurf ikke var en dårlig venn allikevel? Stakkars klønesmurf. Kanskje jeg var for hard mot ham ved å nekte ham mitt selskap? Så klart! Jeg viser hvilken voksen smurf jeg er ved først å innrømme at han hadde feil. Det var ikke smurflet det var en fest for meg, altså. Gleden var på vår side. Ja, det er så morsomt. Det er jo morsom! Bare vent til glupsmurf kommer. Syns du glupsmurf er morsom? Klart jeg gjorde det. For noen dager siden så fortalte han en kjempevits. Fortell! Klønesmurf har sikkert hatt det fryktelig uten meg. Det er jo skikkelig morsom klønesmurf! Nei, ingenting kan slå en god glupsmurf-vits. Kløna ler av meg med sine nye venner. Det er latterskive for hele byen. Det eneste voksne kan gjøre er å stikke hjemmefra. Selvsagt må jeg ha med noen nødvendigheter, som hele samlingen min med sitater fra glupsmurf. La jo gå, nå tror dere glupsmurf kommer. Smurfine, hun inviterte den. Nei, jeg trodde jålesmurf gjorde det. Nei, vi trodde det var spøkesmurf. Hvorfor skulle jeg gidde det? Glupsmurf, hva er det? Til den det angår, nå har jeg reist for alltid. For alltid? Nei. Ikke let etter meg i skogen. Jeg gjentar, ikke let etter meg i skogen. Særlig ved den store eika. Ikke eika, men ikke skogen. Da må jeg tenke godt etter hvor jeg skal lete. Gosh, det er litt ensomt her med bare å snakke med meg selv. På en annen side, det blir den mest intelligente samtalen jeg har på månedsvis. Hvordan jeg, glupsmurf, kunne la klønesmurf tro at han var god nok til å være min beste venn, og han er at... Du har alt en beste venn, ikke sant? Hva
du sa? Det er alltid det samme. Hver gang jeg møter en interessant, intelligent skapning, så har de alltid en bestevenn. Sa jeg bestevenn? Jeg mente en pest av en venn. Toppers. Kanskje jeg kan bli bestevennen din, da? Vel... Jeg heter Kompis. Jeg har sett etter en skapning som deg. Godt at noen har det. Jo, Blup Smurf. Blup Smurf. Altså, alt som er i nå er ikke min ingen steder. Altså, men du er den siste jeg ville finne. Kom, Glup Smurf, så får du se hvor jeg bor. Vent nå litt, kompis. Hvorfor skal jeg ha deg som bestevenn? Nå kan jeg gi deg tre svært gode grunner. For det første, favorittfargen er blå. God start. Jeg synes briller fremhever den edle natur. Og det aller viktigste, jeg er en veldig god lytter. Glimrende kvalifikasjoner, spesielt den siste. Hvor skjønns ordkommen din er fra? Guri, Glup Smurf må være i nærheten. Hvorfor har han kastet bøkene sine? Nei, han er smurfet. Jeg må finne ham. Det var selvsagt ikke lett å etablere seg som den mest intelligente smurfen, men gammelsmurf har øye for talent. Du får en grundigere forståelse av meg ved å bruke de neste årene på å lese sitater fra Glup Smurf. Jeg vil aldri lese de idiotbøkene. Jeg har andre planer for deg. Andre planer? Ja, sannelig. Du skal gi den kraften jeg trenger for alle mine bekvemmeligheter. Du skal tilbringe livet ditt på en tredemølle, Glup Smurf, gamle venn. Tredemølle? Men vi er jo bestevenner, jo! Bestevenn? Ha! Bare en idiot ville hatt deg som bestevenn. Gosh! Nå gå på tredemølla og begynn å løpe. Tross alt, hva er venner til? Utmerket, utmerket. Badevannet har riktig temperatur. Teen er god og var. Og hjemmet mitt er prikkfritt. Ja, Glup Smurf, gamle venn, kompis. Du får stedet til å gå rundt som en klokke. Vær så snill, da. Jeg orker ikke dette. Du hviler noen sekunder etter at jeg har blitt massert. Men fortsett å løpe. Jeg merker det straks hvis du stopper. Nå eller aldri. Klønesmurf. Hva? Hvorfor sluttet jeg vennskapet vårt? Alt var så enkelt med deg ved min side. Hei, Glup Smurf. Hvor skal du nå? Klønesmurf? Hvorfor er du her? Jeg bare ville redde deg litt, Ranne. Men den grusomme gnomen fanger oss begge to nå. Og deg da, Glup Smurf. Du kan løpe bort mens jeg løper vekk litt. Ingenting slår en massasje etter en hard dags hvile. Nå må du komme deg vekk, Glup Smurf. Verden trenger deg. Jeg vet at verden trenger meg. Men jeg klarer det ikke. Jeg kan ikke la deg bli igjen. Ja. Dette er den nest verste myra vi har vært i. Er det sant, Glup Smurf? Hva er det noe verste? Nå, det var sist sommer da vi var nesten tatt av Hassel. Ja, da er det nesten som fluleren. Jeg puster meg nok en nose. Klønesmurf, Hassel puster deg i nakken. Ah!
foregår her? Bare gå i forveien. Du vil vel til vennene dine, du, tenker jeg. Nei, for jeg vil ikke være med dem, jeg glup smurf. Jeg vil være hos deg. Vil du? Ja, jeg er glad i deg. Jeg vet hva du mener, klønne smurf.